Det er midnatt. De fire har nettopp kommet til festspillbyen med fly fra Korsika. Overveldet av det de ser, kauker de løs på kaia med sin tradisjonsrike harmonisang fra den franske øya like utenfor Italia. De synger om kjærligheten, kvartetten, Barbara Fortuna. I kveld har de konsert i gamle Trondenes kirke. Det er toner og klanger som nok aldri har vært sunget her i landet før. It's the first time for us in Norway. It's quite midnight. The sun don't, and it's amazing. This a cappella singing in Korsika, it's a tradition? Yes, it's traditional way to sing in Korsika, but we do a lot of composition now. So we inspired by the tradition, but we work with our own composition now. La bella